Nå skal vi begynne å bevege oss litt mer over de kreative mediene og det visuelle. Neste foredragsholder han blir av Ole Idol Evenrud betegnet som Haldens Martin Scorsese. Om det stemmer eller ikke, det må jo være litt sånn opp til dere å vurdere om det bare er patriotisme bak det. Men han har i hvert fall en ganske spennende og bred bakgrunn, vil jeg si. Han er både kirkeorganist og grafisk designer, og jobbet i flere av de største mediehusene i Norge. Og han fikk nettopp anerkjennelsen fra Halden kommune om han betydde mye for markedsføringen av festningsbyen. Og det er jo kult. Og flere av dere har sikkert sett mange av de filmene. Vi har sett blant annet Fasil sin film nå. Den bærer jo med merkenavnet Nordic Media Lab, som da er en del av Smart Innovation Norway. Her i dag så skal han fortelle litt mer om det partnerskapet de har fått med eSmart Systems, og hvor viktig Nordic Media Lab sin kreativitet har vært i det løpet der, og for eSmarts suksess. Så ta vel imot produsent, regissør og filmguru i Nordic Media Lab, Trond Atle Bokerød. Vær så god. Ta scenen med storm. Tusen takk for utrolig hyggelige ord. Takk til RL Solution, og jeg sier jo fortsatt Skitracer, for samarbeidet så langt. Veldig hyggelig å få lov til å stå her på scenen i dag. Vi skal vise litt film, så de tingene her står i veien. Vi er jo veldig opptatt av at dere skal få lov til å oppleve film slik vi mener at det skal sees. Og det var Q mitt. Da går jeg av scenen, så kan vi se litt om oss. Står jeg her nå. Utrolig morsomt å få lov til å midt i salen for en gang skyld. Jeg er veldig stolt av å få lov til å vise showreelen våre, og musikken dere hørte er faktisk spilt inn i det rommet her. Det er litt interessant. Og første gangen jeg fikk møte eSmart, det var akkurat her jeg står nå. En augustdag i 2014. Da sto jeg sammen med Knut Johansen, som var da også leder for partnerskapsgruppa, altså NC Energy og eSmart. Og han sto og snakket om en visjon som var himmelhøy, eller like stor som universet. Det var hans visjon for rommet her, firmaet sitt. Det var en visjon som jeg synes var utrolig spennende, som jeg hadde lyst til å være en del av. Og det eSmart ønsket å gjøre, var å gjøre verden litt lettere å kommunisere sammen. The Information Society provides us with possibilities that we previously couldn't even imagine. Når jeg traff eSmart første gang, så bestemte vi oss for at vi skulle sørge for at film ble en viktig del av kommunikasjonsstrategien til eSmart. Utrolig viktig at de brukte film på den måten vi ønsket at de skulle gjøre det, fordi da kunne vi få lov til å være med å påvirke og bruke den delen av den kreativiteten som vi mente var, som folk da oppfattet best og hadde mest oversikt over. Og så stopper jeg over på siste punktet. Søren, jeg prøver å huske alt utenat i dag, og det gikk dritt.
Sånn det. Har vi et stikkord fra Vegard her? Quoten, ja, ikke sant? Takk. Either write something worth reading or do something worth writing about. Det vil si at jeg hadde ikke gjort leksa mi, så jeg hadde ikke så veldig mye å skrive om. Men her så hadde jeg i hvert fall muligheten til å gjøre begge deler sammen med eSmart. De hadde et firma og et produkt som var verdt å skrive om. Vi hadde muligheten til å hjelpe dem å markedsføre seg, eller like å dele, som det heter i dag. Og vi skulle lage en film som skulle imponere, engasjere og bevege mennesker. Og vi laget et manus, presenterte det for eSmart og fikk et go. Send the drone. Up until now, we haven't had the systems that enable us to take advantage of local readings combined with the insight big data gives us. That's our loss, and the end users will experience less stability. One company knows the energy business while specializing in technology. Modern cloud-based solutions built for tomorrow's needs are available today. Send the drone, det var det ordet som alle på huset her gikk rundt og sa en periode. Det var til og med folk som hadde tatt send the drone og la det inn på telefon og brukte det som ringelyd. Det må jeg si, det jo ganske rørende for en filmskaper at det tar såpass av. En ting internt, en annen ting var at filmen ble hyppig brukt i artikler i nattaviser, og ofte så ble det filmen som ble omtalt og eSmart som en bisetning. Og det veldig, veldig spennende. Men det også noen i eSmart som sier at den filmen var det som var icebreakeren og døråpneren i mange av de situasjonene de faktisk har kommet i dag, blant annet inn mot Microsoft. Nå det mye mer en film som skal til for det, men det var en av årsakene. Og den tilbakemeldingen utrolig hyggelig. Men det å utvikle et partnerskap, vi ble medlem av Klyngen, da et tidligere firma som nå fusjonert inn i Smart Innovation. Og sammen med eSmart så kunne vi nå som partnere gå heftigere sammen. Vi kunne ha heftige diskusjoner, vi kunne utvikle hverandre, vi kunne ha kompetanseutveksling. På den måten så det et sterkere enn et vanlig kundeforhold. En partner noen du tar vare på, noen du forteller hvordan de skal gjøre, på en litt annen måte enn du gjør med en ordinær kunde. Og det viktigste vi har sammen historien. I 2013 så fikk jeg hjelp av en som sitter i salen i dag. Jeg lovte å nevne navnet hans, for han elsker oppmerksomhet. Jens Petter Berget, næringssjef i Halden kommune. Han hjalp oss med en mediestrategi for hvordan vi skulle lykkes i firmaet vårt. Den strategien den vi tatt med oss og bruker fortsatt i dag. Det alt handler om å ha noe å fortelle. Og det går på at vi skal utvikle innhold av høy kvalitet. Hva høy kvalitet? Det det første vi må definere hos kunden vår. Det kan være forskjellig. Høy kvalitet ikke det samme som teknisk kvalitet. Høy kvalitet målgruppe om hvem vi skal treffe. Og hvorfor skal vi definere det? Jo, det fordi vi skal tiltrekke oss trafikk. Vi ønsker at folk skal se det vi gjør. Vi ønsker at folk skal engasjere seg i det vi gjør. Vi ønsker at de skal bli kanskje kundene våre. Og da må vi konvertere de som besøker oss til å bli leads. I dag, kontra 2013, så har vi mange verktøy for å følge kundereisa. Det lettere å konvertere. Det lettere å få tak i hvem brukerne våre Vi kan få statistikker på å se hvem de Vi kan alltid følge med dem. Men det ikke nok med bare å følge med dem. Vi ønsker jo at de skal engasjere seg. Det handler om å konvertere lead til engasjement eller til salg. Og det ikke sikkert at du får til salg i første runden. Det det ikke. Det kan hende at denne runden her må gå flere ganger, og det kan hende at du må ha flere parallelle løp for å få til et salg. Men har du et engasjement hos en kunde, så det lettere å få til salg etter hvert. Det handler om å analysere og forbedre det du gjør. Vi laget en film i 2013 som skulle markedsføre Halden. Den filmen fungerer fortsatt i dag. Ikke den versjonen nødvendigvis som var i 2013, men bildene og innholdet bruker vi fortsatt, men vi pakketerer det på en annen måte. Gjenbruk. Analysere og forbedre. Men alt i alt så handler det her om historien. Det historien som i sentrum, og det historien vi skal fortelle. La oss se litt mer på historien til eSmart.
Jeg utrolig stolt over den gjengen som jobber i Smart. Det fantastisk dyktige mennesker. Approach to how they implement projects, the support that they provide behind that, and then, of course, the fundamental, the essence of who they are as a company. Vi ble invitert til å være med på Build. Det den viktigste utviklerkonferansen til Microsoft. Den blir utsolgt på under et døgn. The cloud amplifies startups such as eSmart Systems. It gives them the power to go global. It gives them the power to build applications that revolutionize entire industries in a very short period of time. And they are reinventing the future of energy management. A future full of possibilities towards a future of the truly smart grid. Vi bestämde oss för att titta på möjligheter för att kunna styra droner automatiskt. Det slutar med att vi startar något som heter Connected Drone. Där som vi via vårt system Connected Grid trycker in nättopologin, alltså waypointsen, och få dronen till att flyga över olika nätsträck. Join the awakening. We're taking drones to a higher level. Og det Connected Drone-prosjektet som virkelig har ført eSmart og oss sammen. Connected Drone et prosjekt som består av flere forskjellige partnere. Og det å få lov til å sitte i samme møterom eller rundt samme bord som Norut, Telenor, en rekke energiselskaper, droneutviklere, den kompetansen som vi kan dele med hverandre, den unik. Og det vi veldig kjapt så, var at det mange likhetstrekk mellom vår bransje og det analyseteamet til eSmart utvikler. Så eSmart bruker dronene til å se strømnettet. Vi bruker dronene til å filme med. De bruker LIDAR for å skanne naturterreng. Vi bruker LIDAR i den grad vi skal lage spesialeffekter. Men det en ting som skilte oss, og det i filmbransjen, når vi ikke har noe, eller vi trenger noe, så gjør vi det i 3D, eller bruker spesialeffekter. Vil vi dras? Den kompetansen vi sitter med her ikke unik for oss i filmbransjen. Den var disruptiv inn mot Connected Drone-prosjektet og de vi satt med der. Spørsmålet kom jo, kan vi bruke syntetisk data, 3D-modeller og vår kompetanse? I stedet for å fly helikopter over et linjenett, kan vi lage det i 3D? Og vi startet da et prosjekt sammen med eSmart om syntetisk data og bruk av syntetisk data for å trene opp kunstig intelligens. Jeg har lyst til å introdusere kollegaen min Espen Visur, som ansvarlig for 3D og simulering hos oss, og du skal gi deg en liten demo. Når vi startet prosjektet med å bruke syntetisk data for å trene opp kunstig intelligens, så prøvde vi mange forskjellige teknikker. Vi prøvde fotogrammetri, laserskanning, LIDAR-skanning og et par andre, men det som ga konsekvent best resultat for oss, det var LIDAR-skanning. Og som Trond Atle sa, det her ikke noe nytt for oss i filmbransjen, det her noe vi har brukt i årrekker. Men å bruke det her inn mot den kunstige intelligensen og opptreningen der til eSmart, det noe helt revolusjonerende. Og det ikke sikkert at alle av dere vet hvordan en sånn laserskanning foregår. Så da skal vi gjøre en liten live demo her på scenen, hvor vi ikke skal skanne en isolator, men noe som ligner i fasong. Meg. Du klar, Philip? Kan vi få opp skjermbildet? Jeg står i posisjon. Du klar? Da setter vi i gang.
Da har vi jo fått en punktskirepresentasjon av meg der. Og så skal jeg få en tablet her. Så kan du sende over dataen til meg nå, Vegard. Skal vi se, der. Og her gir jo muligheter til at vi kan redigere, vi kan animere, vi kan bruke det her i simulatorer og i filmer som vi har. Og så kan vi jo ta for nå en utskrift av det her. Men det er jo ikke skanning av meg som vi skal snakke om her i dag. Det er jo isolatorer. Og isolatorer er jo ekstremt komplekse objekter. Det er masse slitasjemerker, det er bumps and scratches fra det her står ute i felt. Og det her er jo viktig for oss å klare å gjenskape. Det bildet her, det er ikke et foto. Det er en 3D-modell. Og for å automatisere det her med isolatorer, så har vi da bygd en simulator. Og i den simulatoren så kan vi da simulere alle mulige tenkelige og utenkelige scenarioer. Og der kan vi da bruke til å trene opp både kunstig intelligens og dronepiloter. Og for å snakke om det her mer i detalj om hvordan det fungerer inn mot den kunstig intelligensen, prosjektleder i eSmart, Tore Li. Vær så god. Takk for det. Før jeg nevner det, så tenkte jeg bare si et par ord om partnerskap. I eSmart så har vi det travelt, og da er vi avhengig av å tenke nytt. Og nå har Trond Atle fortalt litt om hvordan vi har brukt film, og hvordan man brukte film innledningsvis for å skape visjon. Vi har brukt film konsekvent hele veien, og det handler om at vi har ikke bare et par partnere inne når vi skal lage droner som skal fly jorda rundt omtrent og gjøre helt banebrytende ting. Vi har utrolig mange partnere, og alle sammen sitter med sine egne storyer i huet. Så vi har brukt film aktivt for å dra ned den tida det tar å få en felles bilde på det vi skal lage. Så vi begynte med det. Vi har nå fått til en god del med disse dronene, som ikke ser helt ut ennå som den visjonen gjorde. Men vi har brukt film veldig aktivt. Men det vi også er helt overbevist om, at verden er i 3D, og programvareverden er i 3D. Det må være det, og vi har dårlig tid, så vi måtte tenke nytt. Jeg vil ta opp simuleringsteamet til NM-lab. Vi har tatt av denne Game of Drones, som vi kalte det i utgangspunktet, fram til en ordentlig simulator nå, sammen med NM-lab og andre partnere. Det vi skal se nå er en simulert droneflyvning, og hvordan den er koblet inn i softwaren vår. Så hvis dere kan sette i gang simulatoren, dere skal vel fly i simulatoren manuelt først, og så automatisk, tror jeg. Der ser vi det flyr over et simulert område. Det streames inn. Vi bruker den kunstige intelligensen vår, som går rett inn i softwaren vår, og så representeres det i stillbildeanalysene der borte. Dette her skal vi ta videre fremover også, sammen med de partnerne som evner å være kjappe og respondere raskt for det vi har dårlig tid. Derfor så går jeg av scenen nå. Takk skal du ha, gutta. Billion people without power. Islands where Irma made landfall took a major hit. Tonight, Hurricane Irma. Atencio is on Miami Beach. We are a little more innovative, a little more protected. Apropos dårlig tid. Takk til Tore forresten. Takk til gutta. Dårlig tid. I august så slo Irma til med alt den kraft i Florida. Her sitter vi sammen med RL Solution på Gran Canaria. eSmart ringer til oss og sier at nå skal vi teste noe av systemet vårt skarpt i Florida. Dere må dra over og filme. Det gikk jo dårlig for RL Solution, vi stakk. Nei.
Vi ble på Gran Canaria, men vi har et team som vi har samarbeidet med før i USA, som hjalp oss der borte. De sendte over alt til vår server her i Halden, og vi satt på Gran Canaria og klippet sammen det her. It's great to be able to bring some sort of new type of relief to a disaster area such as where Hurricane Irma hit Florida. It's interesting using cutting-edge technologies such as drones that eSmart Systems brings to the table. We are giving real-time live stream information back to basically anybody back at the utility. Their data analytics are seamlessly integrated and are able to create actionable intelligence for the end users. Drones allow us access to areas without putting a human in harm's way. As this is the safest way to give this post-damage assessment for the utility companies. Det som var veldig kult her at de bildene som da ble tatt i USA, sendt til Norge, det ble sendt tilbake til USA, til medier og TV-hus der borte, fordi vårt team kom nærmere på operasjonene enn hva vanlig presse gjorde. Utrolig spennende å få lov til å være med på det. Det dere så på slutten var eSmarts Ident. Den er laget av oss både med lyd og bilde, og som skal prøve å gjenskape eSmart sitt nordlys, som de har i logoen. Og apropos det å skape. Det er en ting vi skapte sammen med eSmart, og som også ble testet i Florida. Og det var en bil. En tradisjonell hvit Ford Ranger? Nei. Vi designet og pimpet den opp litt. Så den bilen her, Thundercloud som vi kaller den, den bilen ble lansert i Norge 1. juni. Den har akkurat vært og kjørt til England og tilbake. Jeg fikk nytt at den har kjørt 16 000 kilometer allerede siden 1. juni, så den er mye ute. Det til venstre er den amerikanske versjonen. I august fikk jeg lov til å være med eSmart til Nord-Dakota, der en bilutvikler har bygd bilen på tegningene vi har laget. Og det er utrolig spennende å få lov til å være med inn på sjappa hans og se den stoltheten han hadde på alle de detaljene som da Espen har lagt inn i 3D-modellen, som han har fått inn. Til og med den lille snora foran som er grønn, den var på plass. Utrolig spennende. Samtidig så ble Thundercloud-bilen lansert i USA i slutten av august. Og få lov til å være med på det i USA, det var en utrolig opplevelse. For å se hvordan bilene ser ut i virkeligheten, så er den amerikanske der, og den norske der. Og hvem skulle tro at når jeg kjørte en Volvo 240 i 1997, at man skulle få lov til å gjøre det her. Men det å skape inntrykk og skape film, det første spørsmålet vi får, er ikke det dyrt? Koster ikke mye penger? Jo og nei. Det spørsmålet er jo, som jeg sa i sted, det er det å lage innhold av høy kvalitet. Altså, hva skal du lage, hvem skal du treffe, hvorfor skal du treffe dem, og hvordan? Det å bruke de verktøyene vi har, de filmkameraene vi har, det er det vi i Nordic Media Lab ser på som vår greie. Vi er lokalisert i Halden, vi må tenke annerledes enn de i Oslo. Hvordan er det vi kan hjelpe dere å nå visjonen, men samtidig ta vare på pengesekken? Jeg sier i et møte, vi starter ikke å snakke økonomi, vi starter å snakke om ideen. Ideen er det viktigste vi har, så kan vi få det ned på gulvet og få det til å fungere for pengesekken. Visjonen er den samme. Visjonen vil alltid være den samme, håper jeg. Og det å bruke enkle teknikker, det er tilbake i 2015, så var jeg i Los Angeles og tok et bilde. Jeg var i Runyon Canyon, tok et bilde av West Hollywood. Det bildet der, det gjorde vi om. La på nordlyset til eSmart, satt på litt is. Og hvis vi trykker play, så skal vi se at dette nordlyset lever. Altså en iPhone. Det er ikke så gærent. Annen ting var på jobb i Atlanterhavsveien. Tar bilde, setter inn Thundercloud-bilen digitalt etterpå. Verden vil bedras.
Da håper jeg har fått et litt innblikk i hva vi driver med, og hva vi gjør sammen med eSmart. Vi har en stand der ute som det er bare å komme på. Og jeg har lyst til å takke de som har hjulpet meg. Espen. Og Espen, han trykket på print i sted, og han har et lite laken der. Der har vi den. Den 3D-printen kan du også se på standen vår etterpå. Linda vil jeg takke, som er postprodusenten vår. Jeg vil takke Vegard. Og ikke minst vil jeg takke Christian, som har hjulpet oss å kjørt dette showet. Så jeg håper det var litt annerledes enn en vanlig PowerPoint. Så da har vi sagt også at PowerPoint er død. Takk for meg. For å være litt mer imponerende, ikke sant? Er det noen spørsmål fra salen? Nå ser jeg jo ingenting her, men jeg regner med at det er masse hender. Nei. Ja, da har vi fortalt godt nok, da. Bra. Ja, men så bra. For det her er jo en kjempegod presentasjon av nettopp det tilbudet som er en av de mange tilbudene som vi har i Smart Innovation Norway. Og som det er nesten synd at ikke det er flere som benytter seg av. For bare tenk på hele det løpet som eSmart Systems har vært en del av. Og hvor viktig kommunikasjon og visualisering spesielt har vært i det løpet der. Og ikke bare det med å bruke tradisjonell film, men også det å bruke det inn i forretningsområdet sitt. Med det å kunne lage syntetiske bilder da, for eksempel droneprosjektet. Og det å lage at man har sittet her i dette rommet her og utviklet dronebilen til eSmart. Da var det en gjeng som satt her i midten, og rett og slett så var det Espen som hadde sånn maestro på denne dronebilen, og det synes jeg er kult. Jeg synes det fortjener en ekstra applaus, rett og slett. Og så skal du få en liten gave, Kirkens Bymisjon. Takk skal du ha, skal også få en high five. Takk. Der tror Trond Atle Bokerød, dere.